Åh, John. Vi spiller ikke med han, eller? Fy faen, han sur av her. Han er for ræva. Jeg tror nok at jeg går etter det først. Og jeg heter en sommerviking. Skal jeg kikke Petsy? Er det Bjerklund, du er leader? Ja, ah, kom til å si sånne jævla bots og sånt, mens han er det verste. Har vi en da, så kjøp. Nei, jeg gidder ikke for Max 4. Han er jo alene i Max 4, altså. Ja. Han får være det da. Han begynner å si sånne jævla bots og sånt, hvis han dabber. Det er da han som sluker kukk. Gjør det da! Vi med alle tre, åh. Vi later som vi ikke hører den. Vi har glemt å skrive på... Gulla savage. Da går vi deg nå. Hæ? Nei. Jeg heter basketball. Det her er basketballhuset. Jeg har fortsatt at jeg skal basketballhuset. Faen, du er hesa. Har du tatt litt for mye, eller bro? Ja, faen. Jeg er på sopp, jeg er på sopp. Du, jeg tar det huset med Stina Basker for deg, da. Jeg har skjedd nye på Fortinite, så det er moralbøyder. Men jeg tar dette, da. Åh, så jeg skal ta basketballhuset. Han er så jævla mongolid, fy faen i helvete. Det er den verste på laget å spille, da. Faen, har du problemer med å høre det, eller hva faen? Jævla mongolid, ass, fy helvete. Ja, så skal vi støvsuge, da. Du, hva er det klinger-greiene du gjør, Matti? Ja, de setter seg fast til deg! Springer de også, eller? Ja, de springer. Akkurat, okay, det er den kjente tekst du vil ha på. Ja. Nei, okay. Møteren skulle jeg støsøye, fy faen i helvete. Folk, vi er basketballhuset, bare sånn info. Ikke si noe til oss, jeg håper han bare dabber så jævlig, jævla homo. Går faen med å gi inn i huset min når jeg marketer meg. Jævla dyr. Åh! Please. Bare sånn info, jeg reviver ikke også hvis han lever. Jeg er på sopp, jeg er på sopp. Hvor er det folk? Er det inni flere? Åh, se da. Se gutten skal ha hele luten da. Åh. Håper jeg dæver. Faen av meg, det. Hæ, tror jeg at jeg ikke trynner? Hva? Kan du, Bjørk, Gullar, revive Bjørk. Du har han ikke dæver. Jeg tror, Bjørk heter det. Herregud.
Jeg tok alle sammen bare på en Xbox. Fann, jeg knullet den helvetes faen. Jeg har to kills. Å, det er nice. Ja, yeah, nice. Hvor mange kills har du, Bjørk? Ett. Hvor mange har jævla båten? Han har to. Han har tre. Da er vi 5-2-2. 10 kills sammen er vi nå. Kan du gå inn på YouTube og se på streamen din? Se om det er smidig, liksom. Ja, jeg kan. Jeg har den på telefon, sikkert. Jeg typer det er smooth. Har du noen shields? Nei. Nei. Jeg spør ikke han engang, altså. Har faen meg huset mitt. Jeg markete med at jeg skal ha huset, så tar den noe sett. PUBG Fortnite stream. Få se. Ja, det går smidt. Du er ikke program, du. OBS. Det er streamprogram, Gunnar. Eller Bjørklund. OBS. OBS. Alle bruker OBS. Hvis vi skulle ha til land, Robin, kunne jeg gjort det for deg. Ja, jeg har webcam, men jeg synes ikke det brukte. Ja, jeg er med på LAN. Jeg er med på det, jo. Det er same, ass. Jeg ser på backlights. Hvem er det du skyter i? Nei, det er ikke jeg. Det er Mongo. Er noen... Hvor? 316. Oppe ved døstebygningen er det folk. No scope! Var det ingen vare? Rekke faen at han... Hva er det han... Hvorfor tar dere luten med faen da? Men hva i hell? Hva ord springer, ja? Haha! Ok, jeg dritt igjen. To til høyre og to til venstre. Nei, jeg blokka meg selv! Nei, no, gutta, low, han er low, fuck. Jeg knocka en av fem HP eller sånn nå. Kom igjen, Morten. Åh. Hvorfor healer han? En er low. Nice. Venstre, gula, venstre. Han der er low, rett til høyre. Low. Hjelp gula, fort da, gutta. Ikke la gula dø. Oh my fucking god, Ås, ja. Han er så jævlig ræva. Han er low, Bjørk, han er low. Du, fortsatt, du kan skyte på han, venstre. Seriøst, ass, fy faen. Jeg hittet han til 50 oppe, og dere sleit med den hele egen. Jeg hadde jo... Gullet var nærmest av alle. Han gråer, så jeg hadde ikke kunnet gjøre en drit mot dere. Men også sånt, han så jo på når du dava. Fy faen, ass. Bjørken, det er bare du som kan klatre dette her, eller? Fordi han suger. Ja, vi får se, da. Men en kills har vi sammen, da. 8, 4, 2, 3. 12. 15. 17. Fana, skjedde med... Sa vi ikke skulle. Jeg bare caller det.
blir ganske så vanskelig å ha med han på laget. Og han kaller seg en av de beste kraftene i Fortnite. Faen, ass jævla noob. Han er den beste, lootene. Han har jo all looten, så han er veldig god til det, tror jeg. Ja, det er han. Han har jævla god loot-stiller og hus-stiller, i hvert fall i Fortnite. Nei. Du streamer, ikke sant, Gullar? Mm. Nice, da er vi i hvert fall på streamen at han... At han er nesten like mye som deg. Fire kills og to kills er ikke så mye mer. Nei, men det er bare dobbelt så mye. Ja, men han er fortsatt den liksom beste i klasse i Fortnite. Nei, du er 8. Og Gullar er ikke spilt så lenge. Det er ikke du heller. Men det er for, du får ikke kills nå fordi du bare ikke finner før du ser dem. Så var de dabbe. Du sånn. Robin, aldri bygg sånn. Gullar, han går save, ja. Nei, det er Petter også. Gullar er jo dabbe. Åh, oh, du hittet nice. Han knocka han selvfølgelig du hittet. Åh, oh, der. Low, han er low. Hva er det å streame? Nei, når han piker så blir han knocka. Hva er det han driver med? Han har den aimen. Gullar, se på han. Gullar, se på han. Åh, oh, ett shot til meg, ja. Wow. Så du hva oss drev med? Ja. Den aimen? Jeg så det ikke i dag, Petra, da så jeg på Robin. Oh my god, like what do you mean? Ram pam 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 pam, ram pam pam. Ølen denne kaller en toppen ned på Hemsedal. Alle opp på bordene, stemningen her gjør meg gal. Jeger Bombo, Jeger Olsen, langren sy på å ride sånn. Alle klikker etter tidlig tal. Øl, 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 på Appleski. Øl, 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 på Appleski. Like, what do you mean? En skitt gullet bruker jeg også litt deilig. Løype. Hello, Gullar. Behind you, dude. Skal jeg vise deg noe, eller, Gullar? Alright, Justice Dance. Popcorn. Du, yeah. Kan jeg vise deg ned, Robin? Hvor er en ny bedre teammate, så? Løype, løype! Hvor er det du råd? Hvor vil du ha, Gullus? Han har ikke spilt det for lenge, så jeg vet ikke hvor det er. Da vil jeg si noe. Skiftig. Snobby, maybe? Ok, jeg tar det der. Ellers så dropper tilt den. Ja, vel da. Eller snobby, da. Løpe, løpe! Jeg
Ligger det noe bra i den krateren der egentlig? Hæ? Sånne diamanter. Ikke for. Jeg spøpt meg en gang, fy faen ass, deilig. Nei. Finisher? Vad gör du sen? Fitt helvete. Och där ser han. Åh helvete. Lever du, Gullis? Jeg lever, jeg kommer inn til den. Har du minis eller sånn da? Nei. Du er sånn Ainsley bare på Fortnite. Hæ? Du er sånn Ainsley bare på Fortnite. Nei, ikke. Det er du vel. Jeg faen meg. Fort er fort, høst det her. Kom, kjekke. Kommer. Der er de porta Fortnite, gulleren. Jeg satt meg pappaen da. Jo, dei! Er det du som tar jumpen? Nei. Faen, så leit det er å bare hoppe frem og tilbake helt der med de jævla... Hva er det du med? Drekker du kom til meg? Åh, over deg, over deg! Jeg tror du hittet noe jævlig. Åh! Rigg, bare så rigg. Får du revive av meg? Jeg kan prøve. Du bare hoppet på. Ikke snakke om det der igjen, ok? Nei, ok. Det er greit. Snill av den du da! Kan jeg ta... Du kan... Hva er det du vil ha? Jeg har en sniper. Jeg kan ta sniperen. Pump. Ser litt noe annet her som jeg har lyst på. Er det noe healing? Jeg vet ikke om det ligger oppe der. Hva faen? Vil du skyte på? Nei, men jeg ser noskinner oppe taket som... Som du kan snipe. Som er dev. Deilig. Du går opp under det? Ja. Det var det jeg tenkte på. My name is Gold. My name is Gold, Alan. Det er jævnt her. Det er spor, hva? Fuck. Ja, det husker jeg så jævlig. My name is Gold, hva? Velkommen til min channel, Gold, hva? Bjørkrum får gratis vind. På grunn av meg. Med guldis og greier. Gulda er easy carry carry. Du bare camper da. Ikke fan at vi skal campe, guld. Hva er deg på laget? Du burde carry oss. Med frags. Vi må finne mer loot, guldis. Eller mer healing. Åh, fy faen, du tok det mot. Enda en pøl. Det er dermed å se på der, tror jeg. Er det ikke det? Hva da? Det er herlig nå. Jeg vet, og de gjør man til å pumpe, det er jævla oppe.
Bjørklo? Ja, han runker sikkert. Han jo faen meg på den igjen. Ja, han ut av mikrofonen. Pips, runke, glenn. Der kommer runke, glenn nå, vet du. Runke, glenn. Det er det verste slutt med noen gang kan få, altså. Hva har du egentlig? Dobbel pump, grønn AR og blå sniper. Dobbel pump, blå AR og bandasjer. Grønn, å, det faen meg. Nå mute mikrofonen. Fy faen ass, hvor folk? Jeg vet ikke. Hva det her i meg? Bare mute meg. Studio. Burde jeg ta blå tactical i stedet for dobbelt pump? Spørs om du spiller bra med tactical eller pump. Jeg liker mest pumps. Litt bra med begge, tror jeg. Altså dritt med begge. Pumps gir jo mer damage. Ja, da tar jeg den. Men pumpen tar jeg ved 80 i hodet, da. Nei, blå pump gir 220 i hodet, hvis du er nærme. Nei, den tar 9, hvis du er heldig. 9? Ja, du har ikke spillet det, tror jeg. Ja. Faen, er det du røyker 9? Treffer du noe i hodet, så tar du skaderen med. Så har du 8 håpet for den. Nei! Er du ikke dum, eller? Du skjedde med meg i sted, jeg vet det er sant. Det er bare det som har revet meg, sikkert. Jeg har det på streamet, jeg kan vise rett på. Ikke ny. Du nokker jo med en gang i hodet hvis du treffer en jævla deilig. Hører du streamet oss? Du har sett hvor jeg traff, så mistet han opp. Nei, men da traff du dårlig og langt ifra, da. Nei, jeg var 2 meter unna. Da er en fyr oppover bort til borte. Hører du streamet oss? Er det en fyr der? Nei, men jeg drepte liksom. Å, fuck til venstre. Fyr der. Hva? Hører du streamet oss? Ja. Hva faen? Jævla hackers. Skikker det. Og deilig. Faen! Jeg rakk å nok i 3 stykk. Å, jævla homo skal finish meg sikkert. Du rekker å redde meg hvis du kommer til meg og bygger ut. Åh, han er over, han er over. Bygg tak, bygg tak. Kom igjen, kom igjen, kom igjen, kom igjen. Nei, gula, gula. Bygg. Slutt å blåse i mikken, du sier. Faen, det var nasty over. Nei. Faen, ass. Så har jeg ikke byggematerialer. Nei. Åh, fy helvete, da er jeg fukt. Da er vi feil opp, du gjør det. Da. Er det innskyld, Matti? Hva, jeg trodde du kom sammen med meg? Ja, men jeg datt, det. Jeg hadde ikke mens. Ja, ser du faen i helvete, jeg detter så jævlig mye. Hør du hyggelig? Skal du gå opp der jeg var, da? Ja, ikke sant? Fy faen, ass! Ok, den kommer til meg av de homsene her. Nå har jeg ikke hatt, da, for det gjør du sikkert ikke. Hva er det? Okay.
Ah, teammates, let's have a hat. Oh, you're 30, oh my god. What the fuck? Fucking cunt. Oh. Ah. And. Basher. Unge for a sitter hjemme. Har du tänkt att trycka jävla knappen? Jävla bot. Det var grejt egentligen va. Det är väl lite roligt. Back to nerds. Fan är det till hur här? Fy fan i game. Okej. Du lär bank to nerds. Du har hört. Först. Det vill säga reparera. Jag får starta en pickaxe nu. Lollipop? Yes. Lollipop fitta. Crouchy gang. Crouchy gang, crouchy gang.